Ja, hei dere, da kan vi feire, da kan vi feire, for nå er vi halvveis, nå er vi over halvveis faktisk til jul. Det var godt, men Øystein, hva var det du drev på med i går egentlig? Jeg tegnet kjøleskap, kan du få lov til å se hva du holdt på med? Ja, det ligger der, ligger her, ja, skal vi se, skal vi, andre, er dette et kjøleskap? Ja, det er det, men det er ingenting på arket, jo, det er det, men hva er det for noe? Kjøleskap. Ja, men hva slags kjøleskap skal dette være da? Et dyrt et. Et dyrt et? Ja, det er noen som har stjålet det. Ja da skjønner jeg. Det var en luring. Ja, en luring. Og han, Herodes, han kongen, han var også litt av en luring. Nå skal vi se hvordan det gikk videre med de vise menn fra øst og Jesus. Etter at de vise menn hadde vært hos Herodes, den romerske kongen, så fikk de beskjed om at Jesus var i Betlehem. Da dro de videre dit. Og da var det selvfølgelig stjerna som ledet dem. Og stjerna ledet dem ikke bare til Betlehem, men rett til det stedet hvor Maria og Jesus og Josef var. Kongene, når de kom inn, så hadde de med seg noen gaver. Jeg kan tenke meg at de knelte, sånn som vi ser på bildet her. For de hadde med seg gull, røkelse og myrre, veldig dyre ting til en konge. For Jesus er jo kongenes konge, og det hadde de skjønt. Maria og Josef var jo egentlig ikke så veldig rike, så de tenkte bare, wow! Og Maria, står det i Bibelen, gjemte alt det i sitt hjerte, for å huske på det til senere. De vise menn hadde jo da tenkt å dra tilbake til Herodes for å fortelle ham nøyaktig hvor Jesus var. Og Herodes hadde jo lyst til å ta livet av Jesus. Hvordan det gikk, skal vi høre i morgen. Og dette var jo nesten litt skummelt. Det er faktisk litt skummelt, men det går bra. Vi skal høre om hvor bra det gikk i morgen. Det har nesten lurt ut. Yes. Men Anna da? Anna skal vi høre om nå. Ja, nå ventet Anna spent på hva han mannen på gårdsplassen ville gi henne i gave. For som du husker, så hadde Anna og familien plutselig funnet masse gaver som lå strødd utover veien. Og da trengte de et eller annet å legge gavene på, ikke sant? Anna dro bort denne gården, og nå skulle hun kanskje få et eller annet i gave. Det var rart. Mannen kom ut av huset igjen, og kona sto ved siden av ham og smilte. Han ga en tommel opp og sa, «Hvis du vil, kan du bare ha den.» «Ja, hva er det egentlig du tenkte på at jeg skulle få?» sa han veldig spent Anna. «Ja, kjære deg, nå skal du få høre. Vi har en gammel ponyslede som ingen har brukt på mange år etter at barna våre flyttet ut. Den er gammel, men helt i orden. To voksne eller tre barn kan sitte på dem, og bakpå er det plass til bagasjen, eller gaver, da. Vil du se den? Åh, om Anna ville! Ja, takk, ropte hun, og hun trodde ikke sin egen lykke. Anna, krokodille og mannen gikk bort til et skyr, og når han åpnet døren, fikk Anna se en hvit ponyslede, som lignet veldig på en prinsesseslede i en eventyrbok. «Det er den fineste sleden jeg har sett i hele mitt liv», sa Anna. Mannen hjalp Anna med å feste dem på krokodille. Krokodille hadde dratt vogner før, og når Anna satte seg på setet og godsnakket litt med henne, virket også ponyen fornøyd med sitt nye kjøretøy. «Tusen takk for hjelpen», sa Anna til mannen, «og takk for gaven!» «Det er også en glede å få se den gamle sleden i bruk igjen, så flott at den kan være til hjelp!» Anna og krokodille satt i gang, og sleden gled fint bortover snøen til hovedveien. Men når Anna nærmet seg mamma, pappa, Noah og Lukas, så hun at det sto en stor bil med åpent bagasjerom og alle gavene allerede oppi. «Oi da», tenkte Anna, «kanskje de ikke trenger min hjelp lenger?»
giveaway! I dag så er det da en fin t-skjorte av Mission Adventures, nydelig å ha på seg, og en bok som er skrevet av en bekjent av meg, den lille skapelsesboka, Kjell Tvete, professor, som skriver om hvordan vitenskap, skapeverket, viser oss at jo, det finnes virkelig en Gud. Hvis du vil ha disse to tingene i posten, så kan du kommentere, abonnere og dele videoen. Dette er like stønnende hver gang. Ja, og nå skal vi se på nummer 13. Oi, er det gulrot, må tro? Ja, vet du hva? Etter at du tok det der vi med kjøleskapet, så har jeg faktisk gjort om litt her. Hva da? Nå skal vi se hva som er oppi her. Ingenting! Hva? Hvor er gulrota mi? Nei, vet du hva? Oppi her så er rett og slett luft og kjærlighet. Oi, det likte jeg. Akkurat det. Jeg liker luft, ja, og kjærlighet. Det er bra. Takk for gaven. Vær så god. Og vi snakkes i morgen.